Velkommen til det sjette Europamesterskapet I rytmisk sportsgymnastikk I Helsingfors. Vi I den 22 år gamle ishallen I Helsingfors, der det egentlig til ishockeykamper plass til 12.000 tilskuere, der området noe begrenset for rytmisk sportsgymnastikk, og der det dessverre ikke så mange tilskuere ennå. Det har vel med den sterke pinsefeiringen I Finland og den store pinseutfarten å gjøre. Men alt klart for en fin finalefest blant gode sportsgymnaster som bekjent det østeuropere som dominerer I denne idretten. Og det må sies at vår norske innsats dessverre ikke var så god. Den norske troppen ble sist av de 14 som var med I begge programmer. Og de norske individuelle utøverne, Victoria Østborg nummer 45, Camilla Strede 51 og Ylje Vide nummer 57 av de 69 gymnasterne fra 24 land. Vi har med oss Bente Bjarnes som trener for troppen, som troppen til Rustad idrettslag. Dette vel ikke noe som norsk rytmisk sportsgymnastikk kan være så fornøyd av, Bente. Nei, vi kan dessverre ikke det, og hverken de individuelle utøverne eller troppen har kjørt noen perfekte gjennomkjøringer her. Og nå viser jo det at Norges gymnastikk- og turnforbund virkelig må vurdere sin satsing dersom Norge fortsatt skal delta I internasjonale mesterskap I denne idretten. Nå situasjonen at alt avhengig av hver enkelt klubb hjemme I Norge, og det naturlig at klubbene ikke kan konkurrere med de nasjonale lagene som stiller her. Ja, det jo nok så skammelig av Norges gymnastikk- og turnforbund at det ikke har gjort noen ting for å støtte forebuingene til dette EM. Og I rytmisk sportsgymnastikk har vel norske utøvere gjort det bedre gjennomgående I det siste EM enn norske turnere for eksempel har gjort I EM I turn. Ja, og sånn som det blitt nå, så det flere og flere nasjoner som satser mer og mer proff på idretten, og da må vi ta stilling til om vi skal henge med på det. Men nå til utøvere som får full støtte I sine land. Den første som åpner showet ballet EM I dag Aleksandra Timochenko fra Sovjet, 16 år gammel. Hun ny og spennende. Nummer 7 I junior-EM I Aten I fjor. Var ikke med I VM I Bulgaria. Men her har hun gått strålende gjennom dette EM med 4x10 I firekampen. Og dermed gull og EM-titel sammen med Koleva og Dounavska på Bulgaria. Og første øving som vi ser tau, Aleksandra Timochenko. Og det var bra, Aleksandra Timosjenkos program til gresk folkemusikk. Her får vel ikke dommerne mye å trekke på Bente. Nei, hun ville nok helt sikkert få 10 blank for den tauøvelsen som hun fikk I firekampen, for det var en perfekt gjennomføring. Hun den første russeren, helt tilbake til 82 må vi, for å finne en russer på toppen av seierspallen sammenlagt. Og 82, det var EM I Stavanger, det. Ja. Og bulgarerne har jo dominert denne idretten nå, og Russland har hvert år prøvd å komme tilbake, og nå de endelig klart å komme opp på toppen individuelt. Og vi får nyte Aleksandra Timosjenko om igjen I sakte bevegelse her I noen sekunder.
Ja, det ble 10 poeng på Aleksandra Timochenko, så hun fikk 20 sammenlagt. Siden har også Marina Lobach på Sovjet fått 20. Og på Romania, Florentina Butaro fikk 9,90 og med grunnlag 9,80 ga det 1970. Og nå, den andre for Romania, Adriana Stonescu, 15 år gammel, blir 16. august her I sitt tauprogram med musikk Stravinsky. Hun en av de fem som kom på 11. plass I firekampen I dette EM, hadde også 11. plass I VM I 87, der hun hadde en 5. plass I afrasenale køller. Her altså Adriana Stonescu med sitt tauprogram. Adriana Stonescu, ferdig. Hun og Florentina Butaro de to eneste fra Romania som med I dette EM-bente. Det rart at de ikke stilte med lag, vel? Ja, Romania de har ikke stilt med tropp I det hele tatt I denne idretten. De velger å satse på individuelt, og det gjør de veldig hardt. De har et veldig godt system for rytmisk sportsgymnastikk I Romania. Og Stonescu får 9,90, sammenlagt 1,75. Vi på Elisabeth Koleva fra Bulgaria, bare 15,5 år gammel, nummer 2 I firekampen I VM I fjor I Bulgaria. Hun hadde bare tirer I firekampen I junior-EM I Aten I fjor. Tilsammen tok hun 5 gull der. Og hun hadde bare tirer I firekampen nå I dette EM, dermed en av de 3 gullvinnerne der. Elisabeth Koleva. Og det vel ingen feil å se heller på denne jenta, Elisabeth Koleva. Det var også en perfekt gjennomkjøring, og hun vil nok også få 10 blank for dette programmet. Bulgarerne de viser en enorm originalitet når det gjelder komposisjon av programmene. Men dessverre vanskelig for dommerne å være noe særlig originale. Det har jo kommet en del kritikk vi har sett I finsk presse over at det har gått inflasjon I dette med tierer I dette EM mer enn noen gang før det blir tierer. Denne vakre idretten har et problem med at prestasjonene har kommet opp på et nivå som gjør det vanskelig for dommerne å skilje. Ja, nå vi veldig spent fordi det kommer et nytt reglement etter Olympiaden I Seoul. Og da håper vi at det reglementet vil gjøre det lettere for dommerne å skille prestasjonene fra hverandre på et så høyt nivå.
Ja da, dommerne brukte ikke lang tid på å bestemme seg for 10 blanke poeng også for Elisabeth Koleva og 20 sammenlagt. Og så, mine damer og herrer, så publikum I salen opptatt av neste gymnast som de ser kommer ut på matta. Det Bianka Panova også fra Bulgaria, 10 I grunnlag selvsagt I tauøvingen sin. Hun var den dominerende I VM I Bulgaria I Varna I fjor med 4x10 og gull I 3 enkeltfinaler. Og også EM-titelforsvarer, delte førsteplass I firekampen I Italia I Firenze I EM I 86. Delte førsteplassen med Lilja Ignatova, også fra Bulgaria. Og tok gull I en av enkeltfinalene. Uheldig her I firekampen I Køller, fikk 9,90 der, ellers 3x10 altså. Dermed var hun bare på en femteplass I firekampen. Her Bianka Panova, Bulgaria, med sitt tau. Dermed Bianka Panova ferdig med sitt et halvt minutt program. Og publikum applauderer og verdsetter denne prestasjonen. Og det kan vel ikke være tvil her heller om at dommerne må høyst opp på skalaen I dette tilfellet. Hun hadde en uheldig åpning, som vi ser I repetisjon, eller vi ser vel ikke akkurat den, men hun var... Jo, her ser vi at hun ja. Har en liten klikk I åpningen, og det vil hun nok få trekk for. Ja vel, så der blir det et tiendels poengtrekk. Verre vel ikke feil? Nei, eller hva tror du? Jeg vil tippe at hun får 9-9. Ja. Blir 9-90, og dermed 19-90 sammenlagt. Bianka Panova kommer til å huske EM I Helsingfors som sitt uheldige EM. Og en fjerdeplass forløpig I denne finalen. Og etter Panova har Cornelia Kunze fra DDR fått 9,90 og hadde 9,90 sammenlagt 1980. Og nå fra Vesttyskland Diana Schmiemann. En av de fem jentene som delte 11.-plassen I firekampen her I går. Hun var med I VM I 87, da på delt 22.-plass. Og hun var med I EM I 86 og på 23.-plass. Nå skal vi se hva en vesttysk jente på 16 år, skoleelev, Diana Schmiemann, kan være god for her. Diana Schmiemann ferdig med 10 øving. RS-nivået I Vesttyskland kanskje ikke helt så høyt som I Bulgaria og Sovjet. Bente.
Nej, men Västtyskland har sammen med Spania varit det landet I Västeuropa som har satsat och som har haft de bästa utövarna när det gäller individuell rytmisk sportsgymnastik de sista åren. Syns du ser stor skillnad mellan denna prestationen och det bästa vi ser av bulgarska och sovjetiska jenter? Ja, jag syns det både när det gäller det kroppsliga och när det gäller kompositionen och originaliteten I programmen. Hon fick 9,80 och totalt 19,65 på Diana Schiemann på löp I åttonde och sista plats blir det I denna apparatfinal. Så är det klart för nästa finale och det är ring hoop som det heter på engelsk och den första vi ska se där är bulgarska Adriana Dounavska. Grundlag 10 poäng, fyllde 18 år för bara en månad sedan. 4 tiror I 4 kampen här I Helsingfors. Och hon var på delt andra plats I VM I fjol på hemmebane. Och hon vann tau finalen där och hade en fjärde plats I ring I VM I fjol. Och I sitt VM I Firenze för 2 år sedan var hon på delt fjärde plats. Adriana Dounavska färdig med sitt upp till 1,5 minuts program I ring där och jubel och applaus I salen här I ishallen. Där var det väl inte mycket att täcka bältet. Nej, det var en flott genomföring och Adriana Dounavska är en väldigt temperamentsfull gymnast och därför är det så väldigt fint att hon har valt trommor till detta programmet. Hun en av de som virkelig klarer å leve opp til det temperamentet som trommene krever. Så det et av elementet I rytmisk at den skal leve opp til den musikken den spiller med I den, så å si. Ja, det veldig, veldig vesentlig at musikk og bevegelser sammenfallende. Så blir det vel 10 poeng på henne her også da. Det ble det. 10 och 10, 20 poäng sammanlagt på Adriana Dounavska. Maximal yting. Och nästa gymnast vi ska få är den andra av Romanias två, Florentina Butaru med grundlag 9,80. Och för henne har vi haft Cornelia Kunze för DDR som kom på 1975. Florentina här är 17 år gammal. Och det är musik av Brahms. Hon har valt sig här. Hon är en inte helt I världens toppskikt, men en väldigt stö gymnast som fick åttonde plats I fyrkampen I detta EM. Bäst av de två rumänska gymnasterna I detta EM och I VM I fjol var hon nummer 7 I fyrkampen. Och en fjärde och två femteplatser I enkelt apparat. Solid och jämn alltså. Florentina Butaru, musik av Brahms.
Ja, hon ser glad ut, har utfört programmet sitt tillfredsställande bra. Men vi ser väl kanske skillnaden mellan Florentina Butaro och de allra bästa bulgarska och sovjetiska tjejerna. Butaro har en perfekt kroppsteknik, hon har nydliga språng och en nydlig balans visar här i repetitionen. Så kroppstekniken är fullt på höjde med de bästa, men det manglar något på koreografin I programmet. Hon fick 9,90 totalt 19,70 poäng på Florentina Butaro från Romania. Och så har Aleksandra Timochenko varit ute med ring och fått en 10 självsagt 20 poäng alltså och nå nog en av de stora jentorna här. Vesle Bianka Panova för Bulgaria som vi såg med sitt tau där hon hade en liten fel I starten. Men här full koncentration och inte fel I starten. Här väl Bente. Nej, det är bra ut hittills. Bianka Panova alltså som är EM-titelförsvarare men som inte grejde att försvara den EM-titeln I fyrkamp och som var den stora också I VM I fjol på hemmabane I Bulgarien. Något uheldig har alltså varit I detta EM men på sitt bästa så är hon absolut världstopp. Och där är hon färdig, Bianka Panova, som sin hobby utanom rytmisk sportsgymnastik, skrivs dikt. Västlienta, 1,62 meter hög, 41 kilo. Som sett är hon också typisk RS-toppfigur. Och detta var väl bra, Bente? Ja, det var en bra genomföring och det var gott för henne, för... Hun har vært veldig, veldig sikker I alle tidligere konkurranser, både I fjor og dette året, og så det var veldig overraskende. Altså, hun hadde klikk I firekampen I går, og også I dag I taufinalen. Men her brukte ikke dommerne lang tid på å slå fast at dette var full klaff, det var 10 poeng, og med 10 som grunnlag 20 poeng for Bianka Panova, Bulgaria, som vi här ser. Nästa gymnast, Anna Kochneva från Sovjet, också en av de stora. Inte så stor som dessa jentorna som har bara tiror på fyrkampen. Anna fick full klaff bara I... nettopp dette programmet Ring, der fikk hun 10 poeng. Hun ble nummer 6 I firekampen. Den 18,5 år gamle jenta. Hun så høy som 1,69 meter og veger så mye som 47,5 kilo. Hun altså en ganske stor utøver av rytmisk sportsgymnastikk. Her på Moskva. Musik, Paco de Lucia, som vi hörde.
Ja, där är Anna Kortsneva färdig. Hon är god. I fjol i VM var hon den bästa sovjetiska med del fjärde plats vid sida av Lobach då, också på Sovjetunionen. Men har alltså inte varit fullt på topp i detta EM. I år har Anna Kortsneva ligget syk i 2 månader. Och är därför tydlig inte i form. Hon skulle egentligen inte ha deltagit här i detta mästerskapet. Jag såg en liten minne. Ja, hon hade en liten klick i fången som vi så i repetition. Och det visar att hon inte är i form. Domarna brukar likväl inte lång tid på att ge henne 9.90 och 19.90 sammanlagt för Anna Kortsneva som eller så är glad i hundar och yoga, på teater och kino är upplyst med denne tjecke sportjenta från Moskva. Och här ser vi då resultatet av ringprogrammet. Dounavska, Bulgaria, Timochenko, Sovjet och Panova, Bulgaria med fullt hus, 20 poäng. Därefter Kortsneva, 90. Niklas, DDR, 1980. Kunze, också DDR, 1975. Och Schmiman, Västtyskland 1975 och Florentina Butaru från Romania 1970. Och så ska vi igång med nästa redskap eller nästa apparatfinale som är köller och det är den gode sovjetiska Marina Lobach, blir 18 år i juni. Och hon har i tau där vi inte visst henne. Vi ska få se henne ändå en gång till så vi ska flytta en rättfärdighet. Men i tau var hon en av de som tog tider och hade tid från för och fick 20 poäng och alltså delte första plats. Samen med Aleksandra Timochenko också för Sovjet och Elisabeth Koleva för Bulgaria och de två har vi ju sett. Och nu alltså Marina Lobach. Köller, detta intressanta redskap eller apparatet, det enaste dubbeltapparat och där har du ett högt kast med den ena köllan och den andra, lägg märke till det som sker med den köllan som inte blir kastad, för den ska aldrig vara stille den heller, då är det träck. Köller är lite speciellt sedan det alltså är det enaste dubbeltredskap eller dubbeltapparatet i RS. Hon blev nummer 10 i tau. Inte blev nummer 10, nej, men hade 10 poäng. Och både i tau och köller och bomb i 4-kampen. Det gav fjärde plats efter de 3 guldvinnarna Koleva, Timochenko och Dounavska. Hon delte fjärdeplatsen i fjolårets VM i 4-kamp. Sammen med Kortsneva också från Sovjet. Och här får vi i slow om igen noe av Marina Lobach si öving med köller. Och där ser vi att hon klickar. En ganska stor klick också. Den blir det träck för. Hon får bara tiondels poäng träck likväl för det. 9.90 och alltså 19.90 sammanlagt för Marina Lobach. Noe uheldig där alltså. Den ena köller sig. Marina delte fjärdeplatsen i fjolårets VM i Bulgaria i 4-kampen. Och så är vi kommit till nästa gymnast som är Nora Erfalvi för Ungarn. Vi tar med henne också. Grundlaget 9.85. Den jenta fyller 18 år om 2 veckor. Och den Charleston-melodi hon hanterar sina köller med. Och där är också hon en stor klick med köllen långt utanför teppet. Så där blir det stort träck. Och Nora Erfalvi på Ungarn hade bara en 9:e plats i 4-kampen. Men det är en fantastisk framgång för henne på VM i fjol där hon var helt nere på 34:e plats.
Hun var der med den minst vellykka av de tre ungarske deltakerne, men har snudd på det I år, altså best av de ungarske I dette EF. Kall vi ferdig. Ja, det må bli mer trekk for den klikken hun hadde enn den som Lobach hadde. Køller for lenger bort fra henne og brukt lenger tid for å få tak I den og alt under kontroll igjen. Ja, og jentene de turner på et teppe som 12x12 meter, og hvis de går utenfor det så får de ekstra trekk for det. Og nå var både Kølla og gymnasten utenfor feltet, så da får hun 2/10 ekstra I trekk I tillegg til klikken. Skal vi nok få se om igjen det, om ikke den finske producer greier å finne fram det slow-bildet som viser at den klikken kommer. Der. Hun bare glepte kølla ut av hånda. 9.50 fikk hun. Det ble kalt. Poengtrekk og 19.35 sammenlagt for henne vil altså ikke føre henne så høyt opp på resultatlista I denne finalen skulle vi tro. Og så kommer neste gymnast inn på teppet. Det Cornelia Kunze fra DDR. Og DDR var altså ikke med I VM I fjor, men Cornelia Kunze beste utøver I firekampen her I Helsingfors etter bare bulgarske og sovjetiske jenter. Ja, hva vet vi egentlig om denne Cornelia Kunze for det de da Bente? Hun 16 år gammel og stiller her I sitt første internasjonale mesterskap, og østtyskerne meget fornøyd med hennes prestasjoner. Dessverre reglementet for olympiaden slik at siden de ikke deltok I VM I fjor, så vil de ikke kunne få delta I olympiaden I Seoul. Og I de to apparatfinalene vi har hatt, har hun blitt nummer 6 I ring og nummer 5 I tau. Så hun altså en solid sports. Gymnast etter disse bulgarske og sovjetiske fantastiske toppfigurerne. Ja, det var vel ganske bra gjennomført. 9.90 var grunnlaget hennes på firekampen. Skal vi se. Tror du at denne øvingen blir like høyt bedømt nå? Ja, det vil jeg tro, for det var en bra gjennomføring. Det er bra, ja. Ja, alle venter spent på poenger til Cornelia Kunze. Hun får 9.90 og går opp til 19.80 sammenlagt. På andre plass etter Lobach når vi har sett tre gymnaster. Og dermed skulle det være klart for den fjerde som vi også skal se. Maisa Lloret fra Spania. På området av Spania som velkjent for mange nordmenn, på Alicante. Hun blir 17 år nå tidlig I juni. Spanias beste med delt 9. Plass I firekampen. Og var nummer 9 også I VM I fjor. Spania har du nevnt Bente som en av de vesteuropeiske nasjonene som arbeider seriøst med rytmisk sport. Ja,
og det nettopp denne jenta som ble beste vesteuropeer I firekampen I går. Spania har vel hele tiden vært med som interessert I rytmisk sportsgymnastikk. Det var vel I Madrid I 78 at den hadde det første igjen. Ja. Og Spania har jobbet veldig seriøst med idretten. De har importert både trener og ballettpedagog fra Bulgaria. Ja. Ja, og I tillegg til at de så langt tilbake som I 78 hadde sitt EM, så var det også VM I Valladolid I Spania. Det altså var I 85, var vel det? Maestra Lloret, to køller høyt kast, sikker hantering. Grunnlaget 9,90, og hun like opp under dette rene 10- og 30-personer. Men kan det tenkes at dommeren gir henne 10 på dette? Var det noe å trekke for her? Jeg tror nok ikke hun vil få 10, men hun vil nok få 9,90, for det var en meget bra gjennomføring. Hun viser det spanske temperamentet sitt ganske fint til den spanske gitaren. Ja, det ble 9,90, og dermed sammenlagt 80 på Maisa Lloret for Alicante I Spania. Og så skal vi få se Elisabeth Koleva fra Bulgaria. Og hun har jo naturlig nok grunnlag 10 poeng før denne kølløvingen, dette kølleprogrammet. Vi har I mellomtiden hatt Aleksandra Timochenko som med I alle de fire finalene og har grunnlag 10 I alle og har to førsteplasser delte rett nok siden så mange gode her. Og vi skal få se Timochenko igjen, det kan vi love. Men la oss nå konsentrere oss om Elisabeth Koleva fra Bulgaria. Denne 15,5 år gamle jenta som så god. Finalen, for vi har altså som sagt allerede Aleksandra Timochenko med 20 poeng. Ja vel, hun har altså vært med og vunnet to finaler tidligere. Inntil at denne kan hun ikke vinne, litt leit seg for det. Men nå skal vi se, blir det mer enn et tiendels poengtrekk? Nei, det tror jeg ikke. Hun vil nok få 9,90, for det andre var jo bra. Og hun viser her et veldig klassisk program. Ja, hun får 9,90, og altså totalt 19,90. Samme som Marina Lobach for Sovjet hadde. Og vi skal vel kanskje få se hennes klikk om igjen også. Der skal den vel komme. Får ikke rett grep på køller der. 1990 for Elisabeth Koleva. Så vi kommet fram til apparatfinale Bonn, eller Ribbon på engelsk som vi så det sto. Og den første her Marina Lobach på Sovjet.
Hun ble bare nummer tre I køller. Vinnerne der ble altså Timochenko og Dounavska, begge med 20 poeng. Timochenko for Sovjet og Dounavska for Bulgaria. Båndet, cirka 6 meter langt, cirka 5 centimeter bredt. Det gjelder også det hele, det rytmiske, at det skal være I bevegelse hele tiden. Skal vel ikke være mye nede I bakken. Skal ikke komme ukontrollert bort I kroppen. Kontroll hele tiden det gjelder. Tchaikovsky. Ja. Det var vakkert. Og vel gjennomført. Og Marina ser godt fornøyd ut selv. Ja, det var en perfekt gjennomføring av Marina Lobach. Så dommerne vil nok honorere den med 10 blank. Og Marina Lobachs grunnlag var jo 10, så her får vi nok 20. Og hun nok garantert sin førsteplass her også. Men må nok kanskje finne seg I å dele den med andre etter hvert. Ja, hva nøler dommeren etter? Ja, ingen tvil. 10 poeng, 20 sammenlagt. Og garantert førsteplass for Lobach. Men som sagt, du må vel kanskje etter hvert dele den med andre. Og så, mine damer og herrer, nå skal vi få Adriana Dounavska fra Bulgaria igjen. 10 poeng grunnlag, selvsagt må vi nesten si om henne. Spennende måte å begynne på. Der kom bomben. Over there. Lykkelig og trygg. Det kan ikke bli annet enn 10 dette heller. Nei, det var en super gjennomføring, og hun viste igjen sitt temperament til fulle, og programmet var her spekket med tekniske vanskeligheter med båndet. Ja, Adriana Dounavska, som alt har en EM-titel I et av apparater, I ring, husker vi. Hun vil vel være med på topp her også, sammen med Marina Lobach,
som också fick 20 poäng och där är det bekräftat. Adriana Dounavska har också sina 20 poäng. I mellantiden har vi haft några Palvi från Ungarn som hamnar på 19,60. Och så nästa gymnast, Bianka Panova igen, som allt har tagit guld i apparatfinale ring. Sammen med to andre der rett nok, og har her sjansen til å trenge seg helt opp i toppen og dele gull med Marina Lobach fra Sovjet og Adriana Dounavska fra Bulgaria. Det var väl ett väldigt fint moment. Du gjorde väl två grejer där för att tog bonnet igen. Hon gör ett kast och med ett hopp och så två rullar under kastet för en fanger och det är ju en stor stor vanskelighet. Ja. Hög vanskelighetsgrad och fint genomfört och vi såg väl inte någon miss som kan ge tvil hos domarna här Bente. Nej, hon körde med sprut och hade publikum i salen med sig så det blir nog ett tittal på Bianca Panova nå. Och heldigvis så har salen fyllt sig gott upp efter kvart och utöver eftermiddagen kommer nog ändå med folk när vi också ska få slå Finland i topp. Men nu om igen Bianca Panova så populär, så populär. Och då man är inte i tvil. Tjue poäng på Bianca Panova som vi får på den uvante vinkeln. Kamera högt upp i taket. Därmed är hon i topp. Samman med Marina Lobach på Sovjet och Adriana Dounavska från Bulgaria. Tredelt första plats här alltså också. Och det spörs om det inte ändå en gymnast, en sista i enkelt apparat som också kan blanda sig in i den guldstriden eller gulddelingen, guldinflationen i detta EM. För in här kommer nämligen Aleksandra Timochenko som självsagt också har grundlag 10 poäng med sig ifrån fyrkampen till denna sista apparatfinalen sin. Musik av Albenis. Där begynner övningen och gymnasten begynner att röra på sig. Bara så vi har det klart för oss. Detta är alltså jämta Aleksandra Timochenko som har tagit guld i alla de apparatfinalerna vi har sett i tau, i ring och i köllen. Och nå så absolut med chansen till att göra det också här i bomb.
Der kaster hun vimpelen og langt. Der øyla hun den sjansen ja. Til å få sitt fjerde enkeltapparatgull. Men hun har altså tre allerede, og hun har også gull I firekampen. Og det blir det et kraftig trekk for. Så vi får vente og se hva dommerne har å si til dette. Men så flott som hun gjennomførte programmet sitt nesten til siste sekundet. Ja, det var helt på slutten at hun glipper enden på båndet som hun skulle holde igjen og dra pinnen tilbake. Og må løpe en hel diagonal. For hun nødt til å avslutte programmet sitt I kontakt med redskapet. Så hun kunne ikke ha bløffet dommerne med å late som om det var den nye fantastiske måten å avslutte på. Nei, jeg må ha redskapet I hand, så å si. Ja, det riktig. Vel, vel, så veldig grunn til å synes synd på Aleksandra Timochenko det altså ikke. Gull for firekampen. Og gull for de tre foregående enkeltfinalene. Og litt interessant nå hva dommerne gir henne. De trekker kraftig på dette, så hun får 9,60 for den øvingen. Og kommer dermed ned på en 20. Plass. Det vil si delt 20. Plass sammen med Nora Efalfi fra Ungarn. De to siste I dette apparatet. Kanskje harddømming, men I alle fall et kraftig trekk måtte det bli, og dermed vi ferdige med enkeltfinalene, og vi skal få de to troppsfinalene. Og da vi I gang med troppskonkurranse. Det tre ringer og tre bånd, og det Tjekkoslovakia som første tropp på banen. Lucie Sovkova, Eva Svekova, Magdalena Ladmanova, Lenka Fabianova, Denisa Kvatova og Monika Nemkova fra Tjekkoslovakia. Og her skal deltakerne bytte redskap. Da skal det skje med en avstand minst 4 meter på hverandre, har vi lært, men det så ikke ut til at det skjedde der. De kan også ha skiftninger som I form av overleveringer eller kortere avstand, men da vil de ikke få stor vanskelighetsgrad for de skiftningene. Hvis det skiftet som blir godkjent som T-moment, så skal det være avstanden, ja. Høge kast skal det være, og sikre grep, rytmisk fin utføring. Tjekkoslovakia har et grunnlag på 1955 og på tredje plass I utgangspunktet her. I topp det jo først en kombinasjon. Det konkurrert med 6 baller, og det konkurrert med 3 ringer og 3 bånd. Og grunnlaget, altså poenget en hadde med seg for 3 ringer og bånd I denne kombinasjonen. Og så sier jeg dobbelt sett poeng, fordi det dobbelt sett dommerer. Et sett dommerer som dømmer komposisjonen av programmet, og et sett dommerer som dømmer utføringer. Troppsprogrammet noe lenger enn det individuelle, opp til 2,5 minutter. En klikk der. Og der var Tjekkoslovakia ferdig med 10 øving. Vi får se hvor mange poeng det kan bli ut av dette. Og så det Sovjetunionen klar til å gå I gang med sitt program.
Tjekkoslovakia fikk 9,70 både for komposisjon og utføring, totalt 39,05 poeng. Og her har vi opptakten til det sovjetiske programmet. Janina Satuliveter, Larisa Savenkova, Sania Babi, Irina Stonikova, Janika Melder og Elena Holodova. Og der går det I gang. Turner med grunnlag 1990, som andre plass I utgangspunktet her etter Bulgaria på første plass med 20 blank. Ja, den sovjetiske troppen populær I Finland. Finsk rytmisk sportsgymnastikk har mer samarbeid med Sovjetunionen, på treningsleirer der og så videre. Så dette populære jenter her I Helsingfors. Men dette var ikke til 20 poeng helt. Jo, jeg tror nok det. Nå hadde vi en perfekt gjennomføring av dette programmet, og det et meget interessant program. Og jeg kunne I hvert fall ikke se noen feil, og jeg veldig spent på om dommeren trekker for noe her. Og vi får dem igjen I fugleperspektiv. Ja, du bedømmer det bedre enn jeg, Bente, men det ble 19... Nei, det grunnlaget som står der nå. 10 og 10. 10 for komposisjon, 10 for utføring, du har rett, Bente. Og det blir totalt 39,90. Så marsjerer Italia inn til sin sitt troppsprogram I tre ringer og tre bånd, og vi slår fast at ikke bare fikk Sovjet 20 poeng, men alle dommerne, alle 12 dommerne, var enige og ga 10 poeng. Og etter det har
Frankrike turner til 38-85 og Ungarn til 39-05. Så Sovjet på en garantert førsteplass. Og foreløpig det Tjekkoslovakia og Ungarn på delt andre og Frankrike på fjerdeplass. Og vi skal se hva Italia kan få til her. Det hadde utgangspunkt 1950, samme som Ungarn hadde. Det kan se seg helt fritt ut hva en har valgt seg av øvinger I programmet, men det jo strenge regler for at programmet må inneholde så og så mange C-moment, og at en også må bruke venstre hånd, og så videre, og så videre. Så dette underlagt strenge regler for hva programmet må inneholde, ikke sant, Bente? Jo, ut fra de reglene så det jo da om å gjøre å finne originale løsninger for å tilfredsstille reglementets krav. Ringene har en diameter på en 80-90 centimeter, og der var Italia ferdig med sitt program. Vi skal se hvor høyt opp de kan komme. Og så det sportslige høydepunktet I denne konkurransen, Bulgaria. Og vi slår fast at Italia gjorde det så godt. De fikk 9,90 for komposisjon av sitt program, og 9,70 for gjennomføring at de knep seg forbi Tjekkoslovakia og Ungarn som lå på delt andreplass oppfør deg til andreplass for Italia og så går Bulgaria I gang Ja, det imponerende.
Ja, Bulgarias utgangspunkt var det beste med rent 20-tall på grunnlaget. Og de vil vel holde på sin første plass etter at dommerne har sagt sitt her, tror du ikke det, Bente? Jo, jeg tror nok det. De hadde en fanging av ringene på slutten av programmet som ikke var helt god, men jeg vet ikke om det skjer så mye når det to forskjellige redskap, og det ikke sikkert at dommerne får med seg alle detaljer, og det godt mulig de får. Ja, de fikk 990 for utføringen, ja, så den lille klikken blitt oppdaget. 10 for program og 990 for utføring, og dermed 39,90 og delt førsteplass med Sovjet. Og rekkefølgen dermed klar. Bulgaria har vunnet denne øvingen sammen med Sovjet. Italia på tredjeplass, og så Tjekoslovakia og Ungarn på delt fjerde. Men lenger nedover skal vi ikke uttale oss, for det gjenstår en enormt populær topp, nemlig Vestlandet Finland, med sine gode jenter som var nære på å kvalifisere seg til finale også i 6 baller, og som greide det her i denne kombinerte øvingen, kombinert program med 3 ringer og 3 bånd. Grunnlaget 1940, det var altså siste og 8. plass til denne finalen. Når Lena Mortamo og de andre finske jentene er så klar. Lena Mortamo, 24 år gammel og vel den eldste deltakeren i dette EM. Flott sportstype. På spørsmålet om hva som hennes hobby og noe ikke driver med rytmisk sportsgymnastikk, så sier hun at sport av alle slag. Og ellers det Mira Lurtanen, Marika Korsonen, Mila Pananen, Sarjana Njemele og Kristina Levola, som nå har glede av å opptre på heimebane for sitt entusiastiske heimepublikum. Det kan neppe gjøre noe med toppen av resultatlista her, men la oss se om de kan kjempe seg opp på sin 8. plass og gå forbi Vest-Tyskland, som nå er på nederste plass av de som er ferdige. Ja, bra gjort Finland, bra gjort av disse 6 jentene, og bra gjort av Finland å arrangere dette gode EM, og så får vi se hva dommerne sier.
Og så det klart for EM siste konkurranse. Finland ble dømt til 19,35 poeng, like bra som Vesttyskland, men med litt dårlig utgangspunkt ble det 8. Plass til Vestlandet Finlands tropp I tre ringer og tre bånd. Og nå det 6 baller, og det første tropp Sovjet som går I gang. Det nytt fra og med VM I fjor at troppskonkurransen går med 2 forskjellige program I 2 separate finaler, før var det 1 program med 2 gjennomkjøringer. Og det at det nå 2 forskjellige program, det gjør det enda vanskeligere å hevde seg I tropp, og det stiller enda større krav til treningsmengde. Derfor det meget vanskelig for klubblag fra Norge å delta internasjonalt. Poeng at baller skal gå like høyt I disse kastene. Ja, det veldig viktig at det presis på alle måter. Sovjets utgangspunkt her det 90 poeng og andre plass etter Bulgaria med som vanlig sine 20 poeng. Publikum I alle fall fornøyd med de 6 sovjetiske jentene. Ingen tvil om det. Hva synes du, Bente, når du I ro og mat studerte dette? Jeg synes det var en bra gjennomføring av Sovjet, men helt personlig så synes jeg nok at linjer og formasjoner ikke følges eller holdes helt perfekt gjennom hele programmet. Men jeg vil nok tro at dommerne vil gi de 10 blank, selv om de bør trekkes når de ikke holder linjene sine. Skal vi se om de kanskje får demonstrere dette I denne slowen. Ser du noe slikt avvik her? Nei, her det vel ganske bra. Ja, det ble 20, hører vi på finsk der. Takk til kømmene. Og dermed 39-90 på Sovjet. Det gjorde så godt som det kunne her. Og da kan jeg få tilføye at den norske dommeren har gitt Sovjet 9-9, og da må jeg si at jeg mer enig med henne enn med de andre. Og neste topp som skal ut med sine 6 baller Spania, som en grunnlag hadde 19,70. Det var tredje plass, så denne spanske troppen har gjort det godt. Og så venter de på sin musikk for å marsjere inn på TV. Og blant disse spanske jentene finnes både
Eva Martin som fra Tenerife, et så velkjent spansk område for nordmenn. Og vi har også med Astrid Sanchez, et skandinavisk klingende fornavn. Og der hadde en av de spanske jentene en klikk. Den var ikke helt bra. Nei, det har vel røyset både 3 og 4 tiendeler nedover nå. Ja, det spørs det, for dette ser ikke helt perfekt ut. Spania den nasjonen som har ligget på tredjeplass bak Bulgaria og Sovjet de siste årene, men i går hadde de store klikk i programmet med ring og bånd og falt helt ned på en 9. plass. Ja, god komposisjon, et godt program de spanske jentene har, og så får vi se hva dommerne sier om utføringen. Og neste topp i 6 baller er Ungarn, som var på en 4. plass i utgangspunkt med 19,55 poeng. Og Spania fikk i grunnen godt betalt trass i de klikkene vi så. De fikk 9,90 for komposisjon. Det var vel fortjent. Det var et godt program. Og så fikk det hele 9,80 og kanskje noe høyt for utføringen. Og 39,40 poeng. Sovjet hadde altså 39,90. Og så skal vi se hva Ungarn kan få til. Thank you.
Ja. Ungarn ferdig med sitt program. Vi forventer på dommen på de 2x6 dommerne. Og så ser vi Bulgaria kommer inn, og vi slår fast at Ungarn fikk 9,80 både for komposisjon og utføring. De på en tredjeplass. Italia fikk også 9,80 i begge og på fjerde. Tjekoslovakia fikk også 9,80 i begge og på femte. Og Frankrike fikk sannelig også 9,80 i begge og på delt femteplass med Tjekoslovakia. Og der har vi Kamelia Dounavska, var det lengst til høyre i bildet. Hun tvillingen til Diana Dounavska. Hun med bare i seksballøvinger, ikke i tre ringer og tre bånd. Og det selvsagt den store favoritten igjen vi har her. Bulgaria som grunnlag hadde 20 poeng, og det forventet at de skal vinne også denne siste konkurransen i dette EM. Nyt Bulgarias lag i seksballkonkurransen. Ja, en enorm presisjon, og med vel mange nok vanskelige og gode moment i seg til at dette sannsynligvis blir full pop. Så du noe du ville trekke for her, Bente? De hadde et kast og med rulleunder og fanging, hvor en av jentene var litt ut av formasjon. Men jeg tror nok kanskje ikke dommerne vil trekke for det. Det øvrige utførelsen var helt perfekt, og den presisjonen de viser, den helt enorm. Nå ser vi akkurat det jeg nevnte i repetisjon, og en må rette inn til siden, så den litt ja. Ut av formasjonen sin. Men Bulgaria fikk likevel 10 poeng for utføring, og 10 poeng for komposisjon, 20, og dermed står de suverent med 40 poeng. Og har tatt gull også her. Da fører Sovjet og så Spania på tredje, Ungarn på fjerde, Italia på femte, og Tjekoslovakia og Frankrike på delt sjette plass, før bare Vesttyskland står igjen i konkurransen og ikke kan endre noe særlig på den resultatlista. Altså, alt gull, så mye inflasjon som det gått i det med alle de delte førsteplasser i dette EM gått til Bulgaria og til Sovjet. Det 8 EM-konkurranser som blir avgjort. Det den individuelle firekampen, det de fire individuelle apparatfinalene, og det troppskombinasjonen. 6 baller, og så 3 ringer og 3 bånd. Og de separate troppskonkurransene 3 og 3 og
sex baller som vi nå sist har sett. Og her ser vi resultatet av den en da. Bulgaria, Sovjet, Spania, Ungarn, Italia, Tjekoslovakia, Frankrike og Vesttyskland som ikke kunne gjøre noe med de som var høyere oppover. Alt I alt har altså gullet stort sett gått til Bulgaria, og, eller for det hele gått til Bulgaria og Sovjet, og det har samlet vår inflasjon I gullutdelingen her med flere delte første plasser. Men vi merker oss at Ungarn har tatt sin første medalje I et EM eller VM I toppskombinasjonen. Og Italia har tatt bronse I tre ringer og tre bånd, og det også første medalje som Italia noen gang har tatt I et EM eller VM. Og tenke seg da til at den norske troppen som har vært her, Rusta-troppen, den slo jo Italia for fire veker siden på et stevne I Holland. Så Bente, alt I alt så kanskje ikke norsk rytmisk sportsgymnastikk som resultatet for dette EM. Bautista from Spain.